Det kan være at jeg krøster deg og spør hva det gale. Så hvis man ikke hva det gale, så kan man bli ytterligere til å passe. At lusta og eisne hvis jeg spurt eller tog som akkurat altså akkurat det ganske spurt gjørst så ikke at bare lusta og alltid være godtagende og ikke flenna om det sier spurt. Jeg vet ikke om at du vil ha en hund eller om det var bamse eller det var. Og så jeg halte at det gjeva dem om det som de ville hava. Jeg halte at voksne var gode ved bøttene og at bøttene hadde det godt og sånne ting som bøttene var glede og det var gode, det skal bare være at bøttene hadde det godt. Ja, altså være fri deg og at få det flenna og hvis det ikke vinner så kan man veta att han vinner en. Ja, jeg halte gjøre det langt, men jeg halte at jeg skulle bare si at det skulle være gode bøttene og ansette dem. Det er det. Passe på bøttene så det hadde godt. Ja, det er godt liv. De har øyelig større avvarskan av omstøvner som bøttene kunne leve i. For eksempel spillplass, badnagerer, skoler. Hvis vi sier et spillplass i havn, så er egentlig gjørs til bøtten fra 12 år og nyretter, eller til vaksen fra 40 år og opp etter. Her er ikke ordentlig spillplass som er middelen her, til at tar folk jo bli vaksen. Ja, man syns fria inn i middelen. Lusta etter ranen og bøttene. Og det er ikke lusta hvis du er sinne bort. Ganske gjør oss bedre for bøttene. Jeg har klar hva det er. Sjåvande vid att uträtta över imisk. Det är bara nog stringt att vi är så imiskert att man lever i en samtläge här som man inte ordentligt går till att det skulle vara imisk och man ska alldeles passa in och det är viktigt att man lustar efter ötlån och inte alltså de sa alltså i skolan har undervisning som passar till ötlån och inte bara till som får 12 i ötlån. Och jag tänker att vi som ikke alle ser vi er lakner og så der. Og jeg skal gå til det. Bøttenheim. Altså bøttene som ikke har noe hjem eller noe. Foreldreløs. Det har mært. Ja. Og for det hjelpen det ansiktet deg. Jeg er bare da å ørge ved å snakke. Skal jeg ikke det her nå?